Hei og velkommen, kjære studenter, til første øving i Matt 100. Som dere sikkert husker fra introen forrige uke, så snakket vi om at vi har to deler for hver øving. Den individuelle delen og gruppedelen. Vi skal nå gå gjennom alle oppgavene, slik at dere er godt forberedt til i morgen fra 12 til 4. Første oppgave handler om logikk. Og spesifikt så er det logiske utsagn og konnektiver vi skal ta for oss. Og husk, logikk det er metaspråket til matematikk. Vi bruker logikk til å uttrykke matematikk. Så det er fundamentalt grunnleggende i alt vi gjør. Og da er det noen symboler som vi har nødt til å kunne, som dukker opp her og der gjennom hele kurset, som vi forventer at dere kan. Derfor så har vi startet med den kanskje litt tøffe starten, nemlig logikk og mengdelære. Og her så kan vi da anta at vi har gitt følgende simple utsagn. Og et simpelt utsagn, det er et utsagn som enten er sant eller usant, og som ikke kan deles inn i mindre utsagn. Utsagn P. Bård er sterkere enn Per. Utvilsomt sant. Q derimot, Per er raskere enn Bård. Kanskje. Før vi skal se på første oppgave, så må vi vite hva konnektiva er. Og konnektiva er til for å bygge større utsagn fra simple utsagn. Vi har fire konnektiva, og de er som følger. Det symbolet der må dere kunne, og det betyr eller. Så har vi det symbolet der, som betyr og. For eksempel, Bård er sterkere enn Per, og Per er raskere enn Bård. Det er et nytt utsagn, som vi da kaller et sammensatt utsagn. Så har vi den her, som betyr ikke. Et utsagn er jo alltid sant eller utsagn, og når vi tar det symbolet der foran det utsagnet, så blir det da ikke det utsagnet. Og til slutt så har vi den pila der, som betyr hvis et eller annet er sant, så må det andre være sant. Dette er da de klassiske symbolene som Sherlock Holmes bruker når han da deduserer seg fram til hvem som har drept naboen. Første oppgave. Uttrykk følgende sammensatte uttrykk matematisk. Og matematisk betyr da at vi skal bruke de logiske konnektivene, og så skal vi bruke P og Q som vi har kalt disse utsagnene bare. Ta for eksempel oppgave I. Per er ikke raskere enn Bård. Ja, vi husker at utsagn Q var at Per er raskere enn Bård. Når vi da sier at Per ikke er raskere enn Bård, så må vi ta tegnet ikke foran Q. Ikke Q, det betyr at Per er raskere enn Bård. Da ikke Q betyr det at Per er ikke raskere enn Bård. Så dette er da svar på oppgave I. Så vil vi at dere skal fortsette i samme ånd og gjøre oppgave 2, 3 og 4 her. Neste oppgave. Da snur vi på det, og så gir vi nå det matematiske uttrykket, og så ønsker vi at dere skal uttrykke det med ord. Ta for eksempel
oppgave her. Her står det. Hvis ikke Q, så må P være sann. Vel, da må vi sjekke hva Q var, og da, hva P var. P var at Bård er sterkere enn Per, og Q var at Per var raskere enn Bård. Ikke Q derimot, det betyr da at Per ikke er raskere enn Bård. Så hvis Per er ikke raskere enn Bård, så er Bård sterkere enn B. Alt åpenbart sant, selvfølgelig. Så det er da svaret på IB. Det å gi noen utsagn en sannhetsverdi, det vil si altså at vi tilegner en sannhetsverdi til et av utsagnene våre, betyr at vi enten sier at det er sant eller usant. Det er faktisk en tolkning, det er det vi som tolker, og I, som har laget oppgaver, har tolket at P er sann, og at Q er usann, selvfølgelig. Og da skal vi avgjøre om gitt denne tolkningen av utsagnene, skal vi da avgjøre om hvert av utsagnene er sant eller usant. Ta første oppgave, som er da ikke Q. Så hvis Q er usann, og vi sier at det er ikke Q, så betyr det da det omvendte, nemlig at Q er sann. Så I er sann. Og da skal dere fortsette å bestemme hvorvidt disse andre uttrykkene her er sanne eller usanne, gitt den tolkningen vi har i oppgaven. Nå går vi et steg videre, og så begynner vi å snakke om en mengde objekter. Og vi har lyst til å ha en logisk sett, en logisk størrelse, som kan si noe om individene i en mengde. La for eksempel X representere alle mulige personer, og definere følgende simple utsagn. At den personen er en student. Person X er en student. Da sier vi utsagnet har vi da kalt student X. Og legg merke til at vi sier ikke helt hvem den personen er. Det kaller vi gjerne en variabel. Og vi ønsker å si et logisk utsagn angående den variabelen. Neste utsagn er at person X er smart. Og det har vi kalt utsagnet har vi kalt smart X på samme måten. Kvantora er da to logiske symboler som settes i stand til å si noe om hele gruppa av personer her. Ikke bare én som konnektivene gjør. Og vi har da to stykk. Vi har det symbolet der, som betyr symbolet sånn for alle x. Bla, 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 bla. Og så har vi det motsatte. Det finnes en X. Bla, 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 bla. Slik at. Så tanken her er at vi har to symboler som kan si noe om alle objektene. Eller så har vi det symbolet her, en omvendt E, som betyr om det om ett, at det finnes ett i den mengden vi ser på, som har en eller annen viss egenskap. Nå skal vi da uttrykke følgende utsagn på matematisk form. Og matematisk form betyr at vi skal bruke kvantorer, vi skal bruke konnektiver, og vi skal bruke de simple utsagnene for å beskrive setningen. For eksempel, alle personer er studenter. Alle, har vi kjent igjen det? Ja,
for alle. Og da må vi hente for alle tegnet. Så for alle personer X, så har vi en påstand. Nemlig at alle personer er studenter. Og da må vi huske hvilket utsagn var det? Jo, det kalte vi for student X. Det er utsagnet som sier at X er en student. Og nå har vi sagt noe. Dette her er en påstand, den er enten sann eller usann. Nemlig at for alle personer er da den personen en student. Så alle personer er studenter. Åpenbart ikke rett, men det er fremdeles en setning, og vi tolker den til å være usann. Dere skal da jobbe i samme ånden og beskrive disse setningene her matematisk. Igjen så snur vi på spørsmålet og gir dere det matematiske uttrykket, og så ønsker vi at dere uttrykker det med ord. Her for eksempel så står det E, en omvendt E, som betyr eksistere, eller det finnes. En student X og en smart. Så det her kan vi med ord, det finnes. En person, så dette her er nummer I, en person X, og X er en student, som er en student. Det tegnet der kjenner vi igjen, det betyr og. Som er smart, som var det andre uttrykket. Så det finnes en person, minst en person. Det er ikke nødt bare en, men minst en. Det finnes en person, X, som er en student og som er smart. Ja. Just kidding. Siste setning er en matematisk setning, og nå ønsker vi å vise at denne logiske rammeverket brukes til å beskrive matematiske setninger. Og matematiske setninger, det kaller vi for teorem. Og dette her handler om uendelig store tall. Hvis du gir meg et tall, 57,3, så kan jeg alltid gi deg et helt tall som er større. Det er en setning om uendelig store naturlige tall. Så samme hva slags tall du gir med, så kan jeg gi et tall som er større. Det er setning. Den må faktisk bevises. Det skal ikke vi gjøre her. Her skal vi prøve å uttrykke setninger. Vi skal beskrive setninger matematisk. For et hvert positivt reelt tall x, som er med i da, alle reelle tall r, finnes et naturlig tall n med i den mengden n, slik at x er mindre enn n. Så det finnes en n for alle x. Og da må vi si det sånn, ja, for alle x, så da begynner vi der. For et hvert positivt reelt tall, et hvert er det samme som å si alle. For ax, som er da med i mengden r, som er da alle tall på tallinja, så finnes et naturlig tall her, og det ønsker vi at dere skal skrive. Så denne her er ganske enkel, den er kort, men man må tenke litt. Ja, ganske enkel om å tenke litt. Yes. Nå er vi ferdig med logikkdelen av øvingen. Nå kommer vi til mengdelære, og de to henger veldig tett sammen. Det skal dere få se. Vi skal i denne oppgaven jobbe med konstruksjon av delmengder av de vanlige tallmengdene. Naturlige tall, alle heltall, rasjonale tall, eller brøker, og de reelle tall, tallinja. Og det å konstruere en delmengde betyr å skrive den mengden på en helt spesifikk form som dere er nødt til å lære. Den er litt komplisert i starten, men den kommer mer og mer inn etter hvert som vi progresserer i kurset.
Her har vi en setning. Delmengden n bestående av alle partall, så vi skal da konstruere den mengden, for vi kan ikke skrive den opp. Hvorfor kan vi ikke det? Jo, for det at det er uendelig mange av dem. Så vi vil heller beskrive den ved hjelp av logikk. Så oppgave i, hvordan starter vi? Jo, vi starter med klammeparentesen, som er da mengdetegnet. Så sier vi alle tall n med i de naturlige tallene. Så for alle naturlige tall n, så skal vi da restriktere det til alle partall. Og hvordan gjør vi det? Ja, da må man kunne litt matematikk. Det er jo sånn da, et partall kan alltid skrives som to ganger et annet tall. Hvis du for eksempel gir meg tallet 10, så kan jeg si at det tallet 10 er lik 2 ganger 5. Men hvis du gir meg tallet 9, så kan jeg ikke si at det er lik 2 ganger et annet tall. For det vet vi er 4,5, og det er ikke et naturlig tall. De naturlige tall er 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, og så videre. Så her må vi si at da eksisterer det, for det finnes en eller annen antall k, ikke sant? Som også er et naturlig tall, slik at 2k er lik n. Ikke sant? For hvis n kan skrives som et multiplikum av 2 av et annet tall, så er n nødvendigvis et partall. Så det er å da svare på oppgave i. Så ønsker vi at dere skal konstruere alle de andre delmengdene på akkurat samme vis, og da må dere tenke godt gjennom hva slags restriksjon her som gir dere akkurat den mengden som bes om. Akkurat samme type oppgave, men litt mer sammensatt. Nå ønsker vi at dere skal konstruere løsningsmengden L av Pythagoras ligning. Vi husker Pythagoras, kjente trekant, hvor vi har to kateter, A og B, og så har vi hypotenusen C, den lange. Og dette er en rettvinklet trekant. Da vet vi det at det er en sammenheng mellom de tre her, nemlig at A-an pluss B-an er lik C-an. Og vi ønsker egentlig at dere skal beskrive løsningsmengden her nå. Og den kan skrives sånn, jo, da må vi opp med mengdetegnet, og så må vi si for alle A, B, C-tupler, og da skriver vi gjerne N i tredje. Det tretallet betyr at tuppelen består av 3. Så slik at, og så må dere komme med en eller annen restriksjon her, som sørger for at vi har funnet alle løsningsmengdene. Det var da. Yes. Kanskje slå telefonen på lydløs neste gang. Deretter har vi kommet til intervaller og mengdeoperasjonene snitt, union og differanse. Først må dere lære dere intervallterminologien. Vi har åpne intervaller, og vi har lukka intervaller. Hvis det er klamme parentes, så betyr det at intervallet er lukka, og hvis det er åpent, så har det en sånn åpen V. Som på en siden. Så hvis dere tenker dere her, så er da tallinja deres beste venn her. Se på den mengden i 1 der. Jo, vi først skriver minus 1 her, og så har vi 3 her. Så skal vi da, sier vi da at intervallet er da alle punktene mellom minus 1 og 3, inkludert tallet minus 3 og 3. Så da tegner vi gjerne sånn her. Og inni her, det er i 1. Alle tallene her. Og den kan vi skrive som en mengde, nemlig alle reelle tall, x, med reelle tall, slik at minus 1 er mindre enn eller lik x, er mindre enn eller lik 3. Så vi kan bruke den delmengdekonstruksjonen som vi har lært tidligere. Vi skal nå finne de nye mengdene ved hjelp av union,
snitt og differanse. Så husk, det tegnet her er lik snitt, som betyr de punktene som er både i mengden I1 og i mengden I2. Og da skjønner du koblingen med logikken og, ikke sant? Så snitt og er koblet sammen. Union er alle punkter som enten er med i I1 eller også i I2. Og da er det koblet mot logiske operatoren eller, ikke sant? Og så har vi differansen. Som sier det at alle som er med i en mengde, minus alle mengdene som er i annen mengde. Til slutt så skal vi se litt på det vi kaller for disjunkte delmengder, og det vi kaller for en partisjon. En partisjon er en oppdeling av en mengde. Så hvis vi har en trepartisjon, så betyr det at vi tar en mengde, og så deler vi den opp i tre deler, hvor ingen av delene overlapper. Det skrives gjerne på denne formen her, at A er lik A1, union A2, union A3, hvor A1, A2 og A3 ikke har felles punkter. Det kan visualiseres ved hjelp av et sånt diagram til dette her, hvor vi tenker at hele firkanten er den største mengden, A, og så da deler vi opp den mengden i tre deler, hvor ingen av disse delene overlapper. Og dette kalles gjerne et Venn-diagram. Vi gir dere nå en mengde, alle 1, 2, 3, 4, og så bør vi finne alle mulige trepartisjoner av mengden. Så vi spør oss om å finne alle mulige måter å dele opp den mengden der i tre deler, tre delmengder som ikke overlapper. Eksempel på en av dem er for eksempel A1. Kan være mengden 1, enig? Da har vi brukt opp ett tallet. A2 kan være mengden 2 og 3. Ja, og A3 kan være mengden 4. Dette er én partisjon, men det finnes flere, og vi vil at dere skal finne alle. Da har vi kommet til gruppeoppgaver. Og gruppeoppgaver, den er vanskeligere. Og dere får litt mindre hjelp. Vi gir dere kun hint og tips. Vi kommer ikke til å fortelle dere svaret. Hensikten er at dere som en gruppe skal samarbeide om å finne svaret her. Og det kan godt hende at dere må ut på nettet for å lete. Det er ikke sånn at all teori har dere i forkant. Vi ønsker at dere skal bli interessert og begynne å lete etter svaret. Enten som en gruppe hvor dere da spinner på gode ideer, eller at dere gir dere hverandre forskjellige oppgaver for å søke på nettet. Kanskje det finnes et svar der. Den røde tråden derimot vil alltid handle om det pensum som vi går gjennom for denne øvingen. Men det kan hende at vi går litt utenfor. Det kan og vil hende at vi går litt utenfor pensum for å løse disse oppgavene. Egentlig, det er ikke riktig å si pensum, for alt er pensum, men det dere har lært i forkant. Dette her handler fremdeles om mengder. Og det er spesifikt det vi kaller for tupla, som er området her. Vi har lært at mengden hvor rekkefølgen spiller en rolle er uttrykt som en n-tuppel. Så hvis hvert element har en spesifikk tolkning hvor rekkefølgen er viktig, så må vi bruke tupla. Da bytter vi ut mengdetegnet med en sånn parentes. Et klassisk eksempel på dette her er koordinater. For når du definerer koordinater, så gir du dem en tolkning. X-koordinaten er vannrett, y-koordinaten er loddrett. Så hvis du skal gi med to koordinater,
så må du gi dem i en spesifikk rekkefølge, slik at de skjønner at x er den første koordinaten, og y er den andre koordinaten. Så det må være avtalt mellom oss. Og dermed så vil vi bruke en tuppel for å beskrive det. Et typisk eksempel er ved arealplanlegging. Så hvis du har kjøpt en eiendom, og du ønsker å definere nøyaktig hvilket areal du har kjøpt, slik at du ikke kommer i konflikt med naboene dine. Og da er det ikke bare størrelsen på arealet som er viktig, men også forma, ikke sant? Og nå skal vi se, hele denne oppgaven her handler om å beskrive sånne areal ved hjelp av mengdebegrepet, mengdelære. Kan også sånn rent motivasjonsmessig si at dette er ekstremt viktig også for videre fag som dere kommer til å lære. Hvor, for eksempel en del logfag, matematisk modellering, marin optimering og den type ting, har mye av mengdelære i seg. Så anta at du eier et stykke rektangulært land med bredde A og lengde B. Vi skal nå beskrive alle punktene i det arealet her. Hva gjør vi? Jo, det er en tostegsprosess. Først så må vi plassere et x- og y-koordinatsystem. Og vi må plassere det på en hensiktsmessig plass som gjør at vi enklest mulig kan beskrive det arealet. Hvert punkt i planen vil da være et punkt x, y, hvor da den første koordinaten er x-koordinaten, og den andre koordinaten er y-koordinaten. Altså vi er nødt til å skille på rekkefølgen her. Ellers så vet vi ikke hvilken koordinat som betyr hva. Når vi har plassert origo, altså det punktet hvor x- og y-aksen krysser, så har vi plassert koordinatsystemet, og det velger vi. Når vi har gjort det, så definerer vi en mengde. Og den mengden skal jo da restriktere hele planet til akkurat det arealet som du eier. Så det er en restriksjon. En restriksjon, ja. Kanskje vi trenger logikk for å beskrive den restriksjonen. Det kan godt hende. Så her har vi tatt det rektanglet, og plassert et origo helt nede i venstre hjørne. X-aksen peker den veien, og Y-aksen peker oppover. Et punkt i hele planet er da en totuppel X, Y. Hvor da X sier hvilken koordinat du har på X-aksen, og Y-koordinaten sier hvor langt opp du går. Og slik kan du beskrive alle punkter i planet. Derimot så ønsker vi å restriktere dette her til akkurat den firkanten her, og ikke alle. Hvordan gjør vi det? Jo, vi tar A. Så sier vi at det er alle x, y, altså alle punkter i planet, slik at. Det tegnet der betyr slik at. Og så kommer det en restriksjon. For det første, x må være positiv, enig? Da skriver vi det. X større enn 0, det er samme som positiv. Og, ikke sant? I tillegg må vi ha flere krav. Og, hvilke tegn har vi en? Og, der kom det logiske tegnet inn. Og da ser dere koblingen mellom mengde og logikk. Heng sammen. Og, X må være mindre enn B. Kan ikke være større enn B, for det har gått utenfor området vårt. Så X mindre enn B, enig? Da har vi dekt alle X-koordinater. Det er de X-koordinatene kan være. Så skal vi restriktere alle Y-koordinater. Og Y, og, ikke sant? Og Y-koordinaten, må også være større enn 0, for vi har plassert origo der. Men han kan ikke bli større enn A, enig? Så og Y er mindre enn A. Og that's it. Da har vi restriktert alle X og Y-koordinatene til å
bestemme akkurat den firkanten der. Så nå har vi i prinsippet dekt hele dette området her. Og dette uttrykket her er det vi kaller for RXY, restriksjon av alle XY-punktene som restrikterer til den delmengden du eier. Jeg eier jo alt rundt deg, selvfølgelig. Her kommer oppgavene. Det er to oppgaver, og dere skal lage slike restriksjoner. Dere skal beskrive mengder i planet. Og de to mengdene vi har oppgitt, den første er da en sirkel. Så nå eier du et sirkulært areal, og du skal da formalisere og skrive nøyaktig den mengden der. Her har vi da gitt et hint. Hvis du, vi har plassert koordinatsystemet i origo, så det var del 1, så sier vi avstand fra origo til et eller annet punkt i planet er gitt ved Pythagoras ligning, for det er x til høyre, og så er det y opp. Og dermed så sier vi at avstanden d der, den vet vi ved Pythagoras ligning, er kvadratrota av x i an pluss y i an. Og det er det hintet dere får. Da skal dere bruke den avstanden der til å beskrive alle punktene innenfor den sirkelen her, og den sirkelen her har radius r. Det er det du vet. Siste oppgave, den er ikke enkel, fordi dere kjenner, har ikke den, all kunnskapen for å løse den. Så dere her må dere ut og søke litt på nettet. Kan godt kikke litt fremover i kompendiumet også. Lov det. Men det handler om mengde og beskrive en mengde i planet NO. Det som er saken nå er at nå har vi et triangulært areal. Og siden er like lange A. Så vi plasserer koordinatsystemet i nedre venstre hjørne igjen. Og hvis vi begynner her nå, så ser vi det at A er da alle XY, slik at så må dere komme med det logiske utsagnet som restrikterer alle punktene i planet til akkurat de punktene innenfor den trekanten. Og det som er vanskelig her, er jo hvordan skal du få fram når du er på til høyre eller til venstre for den skrå streken der. Det er ingen enkel sak. Eller, den er enkel for oss, for vi kan teorien, men dere har ikke, vet ikke helt hvordan den trekanten, den linja der beskrives. Kanskje dere må kikke litt frem i kompendiumet, eller søke på nett hvordan man beskriver en linje i planet. Lykke til på øving 1 i morgen. Forbered dere godt. Dette blir kjempeartig. Vi gleder oss til å hjelpe dere, og håper at dette blir skikkelig gøy.